Oppgave 18, den jo helt fri. Du kan jo gjøre nesten hva du vil. Jeg så jo litt på hva du kan gjøre med den her. Sett inn tekst, du kan bruke pen og bare tegne direkte på papiret her. Ja, skal vi ta og lage en liten karikatur. Skjeggvøkst i fjeset på denne karen. Sånn. Og så endrer fargen litt her til grå. Så som du ser så det fint han tegner ting inn i GeoGebra. Det er ganske enkelt. Selvportrett, kanskje. Vet ikke. Ja. Greit nok. Andre ting du kan gjøre. Sett inn bilder. Og som vi så i sted. Vi kan jo ta han Einstein som jeg hadde her før. Sånn. Nå ser det, det er litt vanskelig å flytte på bildet, ikke så lett, så det man gjør i stedet da, det er å flytte på hele oppsettet, sant? Så etterpå må du flytte på det her, sant? Så det er ikke så lett å flytte på bildet, det er en liten ulempe da. Måling har vi vært innom, det meste her. Rotasjon og forstørring og sånt, det kommer siden. Glider. Ja, jeg skal ikke komme inn på det nå. Kan hende at det blir brukt på det siden. Vi har brukt sirkel. Vi har ikke vært innom de andre her. Ja, vi kommer vel innom halvsirkelen på oppgaven i boka. Mangekant, regulær og ikke regulær, normal, parallell, midtnormal, halveringslinje, vi har ikke brukt det, linjer, vi har brukt flere av de, punkt på objekt og sånn midtpunkt eller sentrum, de har vi ikke brukt, men vi har brukt nytt punkt og skjæring, og flytt har vi også brukt, så. Si at det er det på oppgave 8.